Å komme ut skal ikke være vanskelig. Det skal være enkelt. Fordi at det er ingen skam i å være seg selv. Talen min den handlet om det å være skjev i et ungdomssamfunn og også da et skolesamfunn, hvor jeg oppfordrer skolen til å ta bedre vare på de skjeve elevene på skolen. Mitt navn er Christian Lutro, og jeg var finalist i Ta ordet-finalen i 2021. Jeg vant ikke, men det går fint, for i denne filmen så skal jeg vise deg hva Ta ordet er og hvordan det fungerer. Derfor er jeg nå på vei til Elvebakken videregående skole i Oslo, og jeg skal snakke med noen elever og lærere som jobber med tale til årets Ta ordet-konkurranse. Bli med! Hver år deltar elever fra skoler over hele landet i Ta ordet. På skolene lærer de om retorikk og taler. Og de skriver sine egne taler om viktige saker for samfunnet vårt. Hvordan synes du det har vært å jobbe med Ta ordet? Jeg synes det var veldig spennende. Det er gøy å få fram et budskap man har til mange, og se om man klarer å overbevise publikum. Det er mange som synes det er vanskelig å finne et tema som de brenner for, men det hjelper jo ofte å ta utgangspunkt i det temaet som er satt, og at vi må hjelpe litt til å bryte ned hva det kan være, da. Og da blomstrer jo ofte kreativiteten derfra. Jeg har skrevet om fritidsaktivitet for barn. Jeg synes det er veldig viktig at barn holder seg aktive for å gjøre det bedre på skolen og sosialisere og alt sånt. Talen min handler om matsvinn, og dette er et tema som er ganske viktig, for det er sånn små måter alle kan hjelpe med å bekjempe klimaendringer på. De lærer masse, særlig det med å gå fra manus til fremføring og frigi seg fra det, men også hele prosessen med å skrive det først og bruke virkemidler. Så det favner veldig bredt, samtidig som de føler seg på kildebruk og samler inn faktainformasjon. Så det dekker veldig bredt. Undervisningen avsluttes med en skolefinale, der elevene holder talene sine, og skolen kårer den beste talen. Men Ta ordet er mye mer enn en konkurranse. Det er et prosjekt som gir unge mennesker ferdigheter, selvtillit og mulighet til å fortelle om det de brenner for. På en scene foran et publikum. Nå befinner vi oss på Universitetet i Oslo. Og her skal alle skolevinnerne samles for å jobbe med talene sine. Her får eleverne tilbakemeldinger på talene sine, og de lærer både å gi og å motta respons. På skolevinnerworkshopen så var jo det et helt annet klima, fordi at nå samles jo du på et sted hvor også de beste talerne fra andre skoler rundt om i regionen skal samles. Vi ble jo fordelt inn på grupper, på fire stykker, hvor vi skulle presentere det foran ett kamera med en person i rommet. Og så skulle vi også vurdere tale til hverandre da, samtidig. Og mange av kommentarene jeg fikk var positive, men så var det også noen av elevene som tok tiden sin til å hjelpe meg og gi meg litt konstruktiv kritikk til hvordan jeg kunne gjort det bedre neste gang. Jeg synes i hvert fall at jeg fikk en bedre tale etter skolevinnerworkshopen, fordi at det åpnet nye muligheter for meg å høre andre sine perspektiver, og gjerne ikke bare lytte til meg selv hele tiden. Etter denne workshopen tar skolevinnerne tilbakemeldingene med seg hjem. De skriver nå om talene sine, og så leverer de inn nye, enda bedre versjoner til Ta ordet. Vi velger så 6 elever til å delta i den nasjonale finalen av Ta ordet, og vi velger 10 elever til å delta på den store nordiske talefest. Nordisk talefest i 2023, det er noen av de gøyeste opplevelsene jeg har vært med på. Nå er den store dagen kommet. Det er finale i Ta ordet. Og vi er på vei ned til Kulturhuset i Bergen for å sjekke stemningen. Jeg har jo en liten samling med marerittscenarioer som kan skje. Altså, jeg mister kortene mine, stammer. Jeg er for å snuble når jeg skal gå opp på scenen. Jeg føler meg nervøs. Jeg er litt spent. Jeg føler meg egentlig ganske bra. Jeg gleder meg, men jeg gruer meg jo litt. Men det er jo litt gøy å grue seg også. Jeg får nok litt puls, det gjør jeg. Men alt i alt så tenker jeg det blir gøy. Skal fokusere på kroppsspråk og det å bare eie scenen. Velkommen til finalen i årets Ta ordet!
Det er umulig å fylle alle krava. Jeg kan aldri bli rik nok, sprek nok eller kjekk nok. Dette var et opprør som endte i en katastrofe. Tap av eiendom, arrestasjoner og henrettelser. Vi trenger en lov som motsier disse holdningene, og som legger ansvaret på overgriperen. Jeg blir forvirret av at vi kan hate ulven når vi har så mye kjærlighet for hunden. Vi taler om kvinner og barn som arbeider 14-16 timer om dagen, hele uken. Derfor ber jeg deg, våg å drømme på vegne av andre. Så den beste talen ble holdt av Trygve Thornes Havers. Jeg føler at jeg har lært å uttrykke meningene mine. Jeg føler også at jeg har lært å påvirke samfunnet på en mer reell og annerledes måte. Mitt tips til de som sitter der hjemme og vurderer å skrive en tale, det er finn noe du brenner for, og noe du kan kjenne deg igjen i. Å lære seg å snakke foran mennesker, det er en veldig god egenskap, og det er noe jeg mener at alle kan bli flink til hvis de prøver. Tusenvis av elever deltar hvert år i Ta ordet. Alle kommer ikke med i finalen eller til talefest, naturligvis. Men alle får muligheten for å oppdage hva som er viktig for dem. Finne gode argumenter og formulere seg overbevisende. Og det er nyttig. Ikke bare i skolen, men i livet. Ta ordet, lære deg å handle med ord. For bruker du språket rett, kan du forandre verden.